Roger Arnesen, jeg da produktansvarlig for PIMS 365. Det da vår løsning for prosjektstyring og prosjektkontroll I bygg og anlegg. Tradisjonelt så tenker vi, når vi tenker dokumenter, så tenker vi veldig sånn dokumentsentrert. Det var egentlig lite stunt. Vi prøvde oss på en av prosjektene våre, hvor vi snudde på en måte ligningen, og så satte vi utstyret foran, ikke dokumentene. Begrunnelsen ligger jo I at du en elektriker, og jeg sier, her alle dokumentene du skal levere. Så du forstår veldig godt hva vi snakker om, men det jo ikke det du jobber med, egentlig. Men hvis jeg forteller deg, her alt utstyret du har levert, så klarer du å relatere deg til det ganske mye lettere, for det jo det du faktisk jobber med. Og så sier vi, og forresten, her kravene jeg har til det utstyret. Og umiddelbart så vi en kraftig økning I antall FDV-dokumentasjon som ble levert, når vi bare tok den flippen fra å snakke om dokumenter til å begynne å snakke om utstyr. Så det var på en måte der vår FDV-funksjonaliteten vår startet. Og så har den jo vokst derfra. Så FDV-innsamling handler om, som sagt, to ting. Det ene var dette med å strukturere kravene på forhånd, bruke den tekniske informasjonen vi har om bygget, til å levere konkrete krav til entreprenøren. For entreprenøren får da en liste over dette utstyret du skal levere, og dette kravene på hver av de tingene. Og det tilbakemeldingen får for entreprenøren at verden blir mye, mye enklere. Den andre som vi også gjør jo da, hva med ting som ikke I BIM, hva med bygg som allerede eksisterer. Og da gjør vi egentlig mye av det samme. Vi går inn I tegnegrunnlag, vi går inn I dokumentasjon, bruker det som måtte være av struktur I den informasjonen fra før, men tilfører ytterligere struktur. Litt arbeid kreves det, men det klart at da sitter du med en FTV-dokumentasjonsmasse som gjenfinnbar og som du forstår hva og som du lett kan finne tak I. Og vi har jo prosjekter I dag som har definert nær 60 000 krav, men av de 60 000 kravene så har vi fått levert litt under 50 000. Og det sett I en bransjeperspektiv, et unormalt høyt tall. Så det vel noe vi føler vi har gjort ganske bra suksess med, egentlig vi har fått det til. Og de tallene forteller oss at vi har evnet å stille kravene, vi har evnet å levere på dem, og vi har evnet å få de riktige dataene på dem, slik at det verdifullt for drift. Så I forhold til hvordan gjør vi det da, sånn rent praktisk, så starter det egentlig med at vi får, I disse dager så får vi gjerne en BIM-modell. Den BIM-modellen inneholder ikke alle ting som I bygget, men alt som modellert I bygget. Så parallelt med at vi gjør den prosessen, så starter vi gjerne med NS3456, og så utdyper vi de kravene. Hva trenger du for den type utstyr? Hva trenger du for denne type utstyr? Prosessen for eksisterende bygg jo da I praksis motsatt, for at der starter vi jo ikke med hva skal leveres. Ting jo levert. Da starter vi med dette dokumentasjonsmengden vi har. Men da går vi altså rett og slett inn, og det en manuell jobb, hvor man går inn på tegningene, man går inn på dokumentene, og forsøker å tilegne de så nøyaktig kode som mulig. Dette jo en tjeneste vi for så vidt relativt nylig har begynt å tilby, og det jo et felt som vi hele tiden justerer oss på. Så det vi avhengig av på akkurat dette området jo selvsagt å få en tilbakemelding fra de driftsorganisasjonene vi gjør dette for, på hvor godt dette truffet. Foreløpig så får vi veldig gode tilbakemeldinger, så jeg tror vi har truffet noe som riktig.